Denne videoen til deg som mellom 18 og 30 år og som ønsker å løfte andre. Som ønsker å gjøre en stor forskjell og som vet, langt inne her så vet du at du har en gave når det kommer til å gjøre verden bedre. Du ønsker å bidra, du ønsker å gjøre noe meningsfullt og du allerede en som andre synes det lett å snakke med. Som har lyst til å bidra til å kunne si de riktige tingene, lytte på den riktige måten og skape endringer for den andre du snakker med. Og for grupper av andre, og veldig, veldig store grupper av andre. Hvis du vil være med i den bevegelsen, så vi en hel gjeng som driver med leadership by heart. Og nå åpner vi endelig for ungdomsprogrammet, og her i denne videoen så skal jeg fortelle deg tre veier til å ta en utdanning som virkelig treffer hjertet ditt, for det det viktigste, kjære venn. Den første veien, jeg skal fortelle deg om min egen snublete vei hit, og hvorfor det viktig for deg. Og om en kollega av meg som har hatt en annen vei gjennom utdanningsforløpet hans, som fikk han til å følge hjertet og leve et liv som meningsfullt og fullt av glede. Og det viktigste, det skal relatere hele veien til den tredje veien som din vei og ditt hjertets vei. Fordi hvis du gir slipp på forventningene fra samfunnet rundt deg, fra hvordan utdanningsforløpet skal være, hva foreldrene dine og slekta dine tenker at du skal gjøre, til hva det egentlig du vil. Hvilken sang det som inni deg som vil ut? Hva det du egentlig vil utfolde? Hvis alt var mulig, hva ville du valgt da? Det det vi skal snakke om. Fordi jeg var heldig. Jeg hadde en mor og en far som støtta meg i å følge mitt hjerte. Så min utdanning var ganske annerledes. Jeg husker når jeg gikk på ungdomsskolen, så spurte jeg mora mi, «Mamma, må jeg gå på videregående her?» Så sa jeg, «Selvfølgelig ikke, du kan gjøre akkurat som du vil». Så jeg dro på folkehøyskole, droppet litt ut der og minnere med det. Og så var jeg ikke helt sikker på om jeg skulle gå på noe videregående, men så kom jeg over noe som heter Forsøksgymnaset, som var et sted hvor jeg kunne være meg selv. Og gjøre det jeg ville. Vi hadde ingen standpunktkarakterer, vi hadde et kameratslig forhold til lærerne, og vi tok eksamene som privatist. Og det gjorde jeg videregående. Yes, jeg ikke dum, men jeg var der i 4 år. Men jeg fikk enda ikke artium. Men det gjør ikke noe. Fordi med noe som heter realfagskompetanse, så fikk jeg tatt en høyskoleutdanning. Og den var veldig fin, den. Men det var ikke utdanningen av seg selv som var viktig, men prosessen i meg selv jeg gikk gjennom underveis i den utdanningen. Så når jeg tok de eksamene, så var jeg ikke så opptatt av å referere til pensum og sånn, for det var ikke så viktig for meg hvilke bokstaver jeg fikk på det karakterpapiret. Så, fordi det som var viktig for meg var prosessen. Hvem blir jeg? For det jeg som skal leve med meg hele livet. Så hvem blir jeg, og hvordan kan jeg bruke dette til å gjøre en forskjell rundt meg? Det var det som telte for meg. Og jeg skal fortelle deg, at jeg aldri vist noen papirer eller vitnemål til noen. Men likevel så har jeg startet en coachutdannelse, jeg driver med lederutvikling, jeg har hatt noen av Norges største bedrifter som kunder, jobbet med direktører, jeg har undervist i 7 forskjellige land, jeg har ansatte i 8 forskjellige land, og det vokser og vokser og vokser. Og hvorfor? Fordi jeg har fulgt hjertet. Og det min oppfordring til deg. Følg hjertet ditt, finn ut hva du egentlig vil, og gjør det. Kanskje det noe du finner mer om på denne siden? Kanskje det noe helt annet. Så lenge du følger hjertet ditt, så blir du et lykkeligere menneske, får en bedre fremtid, og verden blir bedre. La meg ta en annen rute gjennom dette utdanningsløpet. En av mine kolleger i Leadership Art Coach-utdanning, han driver også og skriver bøker, han driver også og underviser i flere land, han bor faktisk på Bali og gjør det derfra. Det var det han drømte om, å leve i et tropisk klima på en øy, og det gjør han. Det veldig nærme paradis på jord, og det det paradiset vi sammen vil skape. Han heter Bjørn, og nå skal du høre. Bjørn, han tok ungdomsskolen i Oslo, og så tok han videregående. Og så hadde han tenkt å gå på universitetet, for han nemlig en mann med veldig skarpt intellekt. Men før han gjorde det, så dro han til Himalaya og studerte østlig kunnskap, visdom og meditasjon i 5 år. For å styrke seg selv og virkelig finne en kjerne i seg selv. Det helt unødvendig, antagelig for deg å gjøre det samme. Men det var det han trengte akkurat da. Og så gikk han ut og tok høyskolen, hvor han skrev en hovedfagsoppgave om å finne seg selv. Eller Realizing Thyself, som jeg tror den heter. Han ble religionshistoriker, han ble lærer, og han kunne gjøre hva han ville etterpå. Og det har han også gjort. Så handler det om deg. Hva det egentlig du vil? Hvis jeg forteller deg at alt mulig, kjære venn, at du ikke trenger, du kan faktisk drite i alle forventninger. Fordi du blir ikke lykkelig av å gå opp en sti som andre har bestemt for deg.
Fordi det kommer en tid, og det her vet jeg, fordi jeg har noen hundre studenter, altså tusenvis av folk underviser på verdensbasis, men i Norge noen hundre coachingutdannelsesstudenter, gjennom flere kull, så ikke alle samtidig heldigvis. Det som skjer er at veldig mange av dem kommer til oss når de er rundt 40 år. Mellom 35 og 55 ofte, men rundt 40 år, for da kommer det som kalles 40-årskrisa, som du kanskje har hørt om. I den 40-årskrisa så er det folk som finner ut at «Oi shit, jeg har levd de siste 20 årene basert på en løgn, basert på å leve opp til andres forventninger og ikke fulgt mitt eget hjerte». Og det funker en stund, og så er det som å møte veggen, og folk føler at det er tomt. Livet må da være mye mer enn det her. Det ønsker jeg for deg at du skal slippe. I stedet for å gå noen andres løp, så finn ut hva du ønsker deg, og hva du vil. Og hvis du gjør det, så har du nemlig muligheten til å lære mye raskere, og komme deg gjennom det du trenger mye raskere, og kunne vokse i deg selv til å bli en stødig, tydelig leder. En som kan løfte andre, som kan se andre, som kan gjøre en forskjell, og som har noen verktøy til å kunne skape din egen virkelighet og andres virkelighet. Det er det verden trenger faktisk. Unge mennesker som deg som følger hjertet sitt, og som tør. Og hvis du vil ha et klima som vil dyrke fram det her, som en slags blomsterpotte, hvor du er planten som vokser vilt, som du ser. Og her er det utrolig godt grunnlag, vet du hva? Det er det vi har lagd med Leadership Art Coachutdannings ungdomsprogram, og det er det jeg inviterer deg inn i nå. Så hvis du har lyst til å være i et miljø hvor du har meg og en del av mine mentorcoacher som støtter deg, og en spesifikk mentorcoach som jobber med en gruppe med ungdommer, i begynnelsen så slipper vi bare inn noen få ungdommer. Så hvis du er en av de som, jeg snakker ungdommer, 18-30 år, ganske unge i forhold til de som sitter og lurer på hva de skal gjøre med livet når de er 40, men du har muligheten nå til å sette den kursen rett fra hjertet, og som gir hele kraften din muligheten til å skape det livet du ønsker deg. Og ikke bare det, men du skaper det for andre. Du er et sted hvor vi er opptatt av å løfte hverandre, vi er opptatt av å utvikle deg som coach og som leder, og som en som kan snakke til grupper, og som kan gjøre en forskjell rundt deg. Fordi du ser sikkert, hvis du er i kontakt med deg selv, så ser du sikkert alt det kjipe som ser i verden. Og når jeg var på din alder, det er noen få år siden, så var jeg griseforbanna. Jeg var så lei av urett, urettferdighet, undertrykking og lidelse når det er unødvendig. Så jeg satte meg ut på en mission, på en livsoppgave som var når en dårlig leder kan ødelegge for så mange som jobber i den organisasjonen, og hvordan de har et dårlig liv i familiene sine og lokalsamfunnet sitt, så må noe gjøres med lederskapet. Og når samfunnet har en måte å være på, som styrt av frykt og spisse albuer og meg mot deg, nei, vet du hva, da er vi på vei i grøfta. Men det er håp. Fordi grøfta er bare en liten del av veien. Vi har en vei vi kan gå den sammen hvis vi følger hjertet. Og det betyr at du kan akkurat nå spørre deg selv, hva er det du trenger? Hva er det du ønsker deg? Hva er det du vil skape? Så oppfordrer jeg deg til å lese den siden her som handler om leadership og hard coach-utdannelsen og ungdomsprogrammet vi åpner for deg akkurat nå. Og hvis det treffer deg, hvis det resonerer med deg, hvis du har lyst til å være en del av disse lyskasterne som lyser på riktig vei, som kan få deg selv, meg, menneskeheten på riktig spor, så vi kan skape paradis på jord. Hvis du vil det, så les denne siden og ta det med deg. Hvis du kjenner at wow, det her er riktig for meg, jeg har lyst til å være en av de få utvalgte, vet du hva, da klikker du på en knapp på den siden her, og så ber du om en uforpliktende samtale, så vil min kollega ringe deg opp, og så vil dere sammen finne ut om du er riktig for oss, om vi er riktig for deg. Og er vi det, så ses vi snart. Er vi ikke det, så vil jeg veldig gjerne at du fortsatt følger hjertet ditt. For det er det du trenger, det er det jeg trenger at du gjør, og det er det verden trenger. Lykke til, vakre venn. Les denne siden nå, så håper jeg vi ses.